Hei. Hernus idea, og tan ein av nødtjo føresko telt og talen. Vit, han og systemoin og nu klara at færa til verska og hjelpa öllum taimon, og ikkje kunno. Etla hava trupolagar vi at bruka nuttujar tøkne, ta vil sia teltur og teltu utgjer annars. Hanna og just komin ur Svørøyja, her nekv gå folk hava gjørst eitt megnar arbeid vi a skapa okkom. Ein av taimon, Sjurur Gullbein, papi av fyrst og føresko talena, Sjurur, og jeg har hjulpet nekvån 100 folkene her av landet søjan i april måned i 2005. Sjalt Sjurur kjerta gammalur, for han helst å leta seg pensjonera og løyva nødtjon krefton framåt. Vi gleder oss til å hjelpa blindon, sjånveigon, leserveigon og annars skjøtlån i fargen, og vi kunne få nytto av å kunne lese alt inn i halda heimasøyon, sjølun og tekstun og teltun og annars. Vi høyrast. Hei.